I Trondheim by er ingenting så variabelt som været. En by hvor temperaturen kan synke 20 grader på en dag. Y.no melder minus 18 grader over natta, sjef. Hvem vil komme byen til unnsetning? Vi har et høle her, og vi får hit tett av det. Det full gjennomtrekk, og hvis ikke får gjort noe, så kommer vi til å dø løpet av natta. Vi må kontakte han. Nei, han følger ikke reglene. Men sjef, det kommer til å dø. Greit. Jeg skal finne han. I en by, knelen under gradestokken, er det bare en person som kan hjelpe. En mann med et hemmelig våpen. Han er en helt, og han er... Er det liv i det? Narkoman. Hva er det nå? Jævlig bra jobba! Tusen takk for hjelpa! Men hvem du, og hva skjedde med det? Det hele startet en kveld i et skogholt på Lade. Han hadde bare sneipen sin å varme seg på, og han var klar for å dø. Jeg klarer ikke å få fyr på bålet. Jeg kommer til å dø av kulde. Det får ha vært noen som kunne hjelpe oss. Hadde egentlig tenkt å bruke den her selv, men la nå dette være det siste han gjør. Han kjente et kall. Denne byen trenger meg. En ensom ridder i mørket. Christian Sneip kommer på lydbok på en bensinstasjon nær deg. Jeg leter etter Christian Sneip.